I dag skal du få se et kjempesmart Excel-triks som kommer til å spare deg for masse tid og kjedelige rutineoppgaver. Bare se her. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Å vaske lister eller å lage lister i Excel med repeterende informasjon i kolonner er både kjedelig og tidkrevende. Heldigvis så finnes det en smart liten funksjon i Excel som gjør jobben mye enklere for deg og kommer til å spare deg for masse tid. Bare se her. Her har jeg åpnet Excel og laget ferdig en liten liste med e-postadresser. En typisk jobb her vil være å legge til fornavn i den midtre kolonnen og etternavn i den siste kolonnen. En kjedelig og tidkrevende jobb, spesielt dersom du har en lang liste å jobbe deg gjennom. Men med en smart funksjon i Excel som heter rask utfylling, skal vi få Excel til å gjøre jobben for oss. Du kan starte med å velge data på menyen, og her cirka i midten finner du rask utfylling. Gå ned til kolonnen med fornavn og skriv inn fornavnet i den første e-postadressen og trykk deretter rask utfylling. Nå vil Excel fylle ut resten for deg. Gjør det samme med etternavn, og vips, så var hele jobben gjort. Nå kan du bare eksperimentere selv på dine lister og se om ikke du kan få Excel til å hjelpe deg også. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.